Da har vi syklet opp hele fjellet. Eller hele fjellet, jeg vet ikke hva resten er der. Neste del i fjellet, så nå skal vi sykle litt ned, og så opp igjen. Og rundt hele fjellet. Skal vi ned? Vi må opp ikke rett til da, fordi vi kommer. Er vi på tur, så er vi på tur. Ja. Mm. Nå er vi akkurat ferdig med å sykle dritlangt. Så nå er det påfylt med kalorier, og så er det økt nummer to. Det blir litt kaldere inne i skogen da, men ikke så mye. Ok, så var det litt mer, ja, det gjør vi. Ja, Jonas. Hæ? Hva har du gjort nå? Nå har vi syklet utrolig lang tid da. Så nå er vi dritslitt. Drukket cola, spist godteri. Og nå er vi dritslittende, og det er kake. Så, jeg orker ikke kake, vi har spist med godteri. Men vi er på treningsleir, vi har syklet langt opp på fjellet da, og så har vi, skal vi på Peppes Pizza. Så det blir bare lekkert, tror jeg. Det her er sjukt satisfying. Yo, I see you in Trysil Centrum right now on Friday 69. Ta det med ro. Hva er det du har drevet med, Christian? Hæ? Hva er det du har drevet med? To ganger. To ganger på en dag? Yes. Er ikke bra. Er ikke bra. Nå skal gutta hoppe tog. Nå begynner han ene. Hei! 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 Halvet!
Yes. Oh shit. Oh fuck. Ah! Hvis noen lurte på hva som skjedde i sted på det rare klippet, så var det han fjotten her som... Men det jeg skal frem til nå, nå skal vi hjem! Har vi hatt en fin helg? Meget fin helg. Meget fin helg. Så, da har vi sko.